Hallo alle sammen, Sandra her, og nå tenkte jeg at jeg skulle vise dere de bøkene jeg har kjøpt i det siste. Og jeg kan begynne med den boka det er lengst siden jeg kjøpte, og det er Skaldens Gurus historier. Jeg har eid denne boka her i flere år, men så lånte jeg den til en venninne som var så uheldige og miste den, så da kjøpte jeg den bare en gang til. Og denne boka her, det er ei eventyrbok fra magiverdenen. Så hvis du er lei av vanlige, kjedelige kompeventyr, så er disse her rett og slett fantastiske. Og Skaldens Gurus historier, den kjøpte jeg på Adlibris på internett. Den neste boka, den kjøpte jeg på Nota Bene, og det er Landline av Rainbow Rowell. Og denne boka handler om en telefon som gjør at du får muligheten til å snakke med folk fra fortiden. Så var jeg på Outland og kjøpte Prisoner of the Daleks av Trevor Baxendale. Og dette her, det er en Doctor Who-bok fra The Monster Collection. De siste tre bøkene, de kjøpte jeg på Løvås Bruktbu i Stavanger. Og den første av de, det er Mirakel av PJ Palacio. Og jeg har allerede kommet rett over halvveis i denne boka her. Og så langt er den veldig lettlest. Den handler om en liten gutt som har en genfeil som gjør at ansiktet hans, det er deformert. Og siden denne gutten er vanskapt, som er et ord vi ikke liker, så har han aldri gått på skole med andre unger. Nå har han blitt 10 år gammel, og han skal begynne for første gang på vanlig skole i 5. klasse. Så boka handler da om han som begynner på skolen, og hvordan det er å gå på skole med andre unger når du har en genfeil og ikke ser helt ut som alle andre. Og før jeg går videre, så vil jeg lese det som står på baksiden, og det er: jeg vil ikke fortelle deg hvordan jeg ser ut. Uansett hva du tenker, er det verre. Så det var Mirakel. De to siste bøkene jeg kjøpte, det er Harry Potter og Fangen fra Azkaban, og En sommer og fire jenter. Og denne boka her, den leste pappa for meg for mange år siden når jeg var liten. Jeg husker ikke helt om jeg lånte denne på biblioteket, eller om jeg kjøpte den på nettet som pappa oversatte den fra engelsk til meg der. Men jeg har i alle fall alltid hatt alle de andre bøkene unntatt denne. Så det vil jeg ha en slutt på. Jeg vil ha alle bøkene, og da kjøpte jeg denne. Og den siste boka, En sommer og fire jenter, det er den andre boka i Jenter i Jeans-serien. Og jeg har lest en som jeg fikk av lillesøster mi, eller lånt av lillesøster mi. Og så tenkte jeg at, hei, vi kjøper to nå. Jeg likte den første, så yes. Men ja, det var de siste bøkene jeg har kjøpt. Skriv gjerne nede i kommentarfeltet hvilken av disse bøkene du har mest lyst til å lese. Og så skal jeg også prøve å bli mye flinkere til å lage videoer om bøker, og spesielt også etter at jeg har lest bøkene. Men utenom det, så snakkes vi veldig, veldig snart. Ha det bra!